Velkommen til Boktips Live og en samtale med Synne Sund Løs. Synne Sund Løs debuterte i 1999 med romanen Yoko er alene. Og siden har hun gitt ut en rekke bøker. For ungdomsromanen Å spise blomster til frokost ble hun i 2002 tildelt Brageprisen. Og senere har hun også fått Riksmålsprisen i 2017. Og i fjor ga hun ut en roman, og hun var her på scenen og snakket om den, som het «Er du lykkelig, søster?». Og nå kommer hun altså for å snakke om den boken dere bare må lese etterpå, «Sinnapsykologen», som er hysterisk morsom. Ta godt imot Synne Sund Løs! Hei. Hei. Vil du ha vann? Ja, det er nesten som å være hos psykologen. Ja, ja. Ja. Jeg er ikke sinna, ikke enda. Nei, det går sikkert bra. Ja. Du, jeg skrøt jo en del da, men kan du fortelle bitte litt om handlingen? Fordi det er jo en veldig morsom og konkret start på det hele, i hvert fall. Ja, den starter jo med at Idun Jæger, som er 49 år gammel psykologspesialist, står utenfor DPS-et der hun jobber, og er... DPS er altså distrikts... Ja, det er ikke spesielt et fantasifullt DPS dette her, det er i Oslo. Jo, men jeg bare skulle forklare distriktspsykiatrisk senter, det er ikke alle som vet. Distriktspsykiatrisk senter, det er det sånn spesialisthelsetjenesten har litt rundt omkring i hele Norges land, da, hvor man styrer med psykisk helse og behandling av det, og når hun, Idun, kommer litt sånn stressende og helseblesende på vei til jobb, så oppdager hun da, så er en dame som står utenfor inngangen og hiver egg, og hun er rasende på distriktspsykiatrisenter. Og plutselig så kommer det noe, hun blir tilbudt disse eggene, og så plutselig kommer det noe veldig opp henne, et indre raseri, som kanskje har ligget og ulmet inn i henne en god stund da. Hun er også rasende på psykiatrien, kjenner hun, og systemet og alle disse tingene. Og så når hun får disse eggene, så er det noe som tar over, en drift inni henne, som gjør at hun bare kaster egg, hun også. Ja. Og det er jo litt spesielt når man er psykolog og kaster egg på sin egen arbeidsplass. Ja, det er spesielt. Og jeg snakket akkurat om, jeg jobber jo på et sted, jeg også. Og, ja, si det nå, har du kastet egg? Nei, men vi snakket litt om det på jobben, for at jeg er jo inspirert av en virkelig hendelse her, hvor jeg kom på jobben en gang, og det var masse knuste egg på inngangsdøren. Og det var ingen mysterie der, er ikke oppklart. Og så tenkte vi kanskje, og den boken her er jo også inspirert av en virkelig person, som vil være anonym, men, men hun er jo ikke henne. Som heter Synne? Ja, nei, jeg er ikke psykolog, vet du, så det er ikke meg. Jeg kan si det, men hun... Hun, det er jo selvfølgelig ikke om henne, men raseriet mot systemet er inspirert av henne. Det er det eneste jeg kan... Så vi tenkte litt på jobben, og hun har da sluttet på jobben vår. Da. Ja. Mm. Men vi tenkte litt... var det egentlig hun som kastet egene? Ja. Men Idun Jæger, som altså er psykolog, hun blir kalt sinnapsykologen. Jeg håper og tror det er etter sinnasnekkeren, men av sin sønn, ikke sant? Det er han som finner på det begrepet. Ja, for de ser på sinnasnekkeren da, så blir det liksom, og hun er litt sinna på alt og alle, og Gud og alt, ikke sant, i livet. For hun er litt frustrert, hun er i en slags sånn liksom tidlig 50-årskrise, og han skal gå i militæret, flytte hjemmefra, det er den eneste sønnen, hun er single, hun har ikke ligget med noen mann på en del år, og hun er frustrert. Ja, og så synes hun at menn er jo generelt dumme og lukter vondt, og det gjør de jo, og sønnen gjør det samme, ikke sant? Han også lukter tåfis og... Ja, hun liker ikke tåfislukta der, altså det med liksom, sønnen blir jo 1,90 og stor og, ikke sant, og tar plass, og det irriterer hun også. Hun irriterer seg over mange ting ved livet, men hun er veldig snill og grei og god også. Tar seg sånn litt sånn eggeglass med litt rødvin på kvelden, så blir det jo liksom ro seg ned litt. Et glass til, så går det bra. Ja. Men hvorfor skrev du denne typen bok? Jeg skrev vel den fordi jeg var inspirert av, fordi jeg jobber i psykisk helsevern, og fordi at jeg har ant et slags ulmende raseri hos en del behandlere i psykisk helsevern, som på en måte aldri, altså det blir skrevet kronikker og bla bla bla, men det er på en måte
det är vanskeligt då att vara behandler för man blir så pressad både från myndigheter, av brukerorganisationer, från patienter, från pårørende, från ledelse på DPS, från alltså i en sån skvis ska behandlaren liksom tillfredsställa väldigt många krav då. Om vad man ska prestera, man ska hålla folk i livet, man ska helbrede dem, men man ska ge de riktiga måltalen i ekonomistyrningen och man ska liksom man ska värst göra så väldigt många ting riktigt så den behandlaren blir ju på en måte till slut som en slags robot då. Det är det man önskar. Alltså men jag önskar skriva det för de behandlare är ju också människor och psykologer är också människor och det kan man ju fort glömma och tänka att de är något annat på något sätt. Ja då och Idun är I hvert fall rasende på två ting i psykiatrin som kanske ja. Många av dina kollegor också är nämligen nullvisionen för självmord ja. Och pakkelösningar. Ja. Pakkeforløpet. Ja, ja. Fortell litt. Nei, men altså, det jo to ting som går igjen på lunsjrommet, ikke sant? Det nullvisjonen, og så det pakkeforløpet, ikke sant? Det sånne ting som veldig sånn visionært og politisk og fine og fine ord og bla bla bla, ikke sant? Så hun får en veldig aggression med dette, for hva vil for eksempel nullvisjonen si i praksis? Det jo veldig fint å tenke at alle skal leve lykkelig, ingen skal dø, hvis ikke de liksom dør på, ja, de skal ikke gjøre det selv på en måte. Det är en fin idé att vi ska ha det så gott, men det är väldigt vanskligt för psykisk hälsovård att få den uppgiften hand och hålla hela befolkningen i live. Så hvis man på en måte tänker att hvis nullvision skulle man glömmer att det är människor vi snackar om då och inte robotar, patienter är robotar och terapeuter är robotar. Och hvis nullvision skulle varit genomförbart så ville det varit svårt dålig behandling man gav till patienterna. Alltså man kan få till en nullvision av självmord i psykiatrin, men det betyder att man måste ha en enorm grad av kontroll, övervakning och tvång och maktbruk på patienterna. Och eller det kan betyda eller och en kombination av att man också må bara ta in människor som har det extremt bra egentligen. Som inte det är så stor risk med. Och jag tänker att det är psykiatrin som blir stedet hvor denne nullvisjonen spiller sig ut som en eller annen slags vellykket eller ikke vellykket. Men det kan like gjerne være NAV, skole, arbeidsplass, veldig mange andre steder i samfunnet hvor, som har mye mer, eller som har stor påvirkning på dette med selvmord, da. Livskvalitet og sånne ting. Ja. Men det, du som jobber i dette systemet også, det er jo av og til litt vanskelig også i romanene å se forskjellen på hva som er normalt og hva som er galskap. Også ja. Idun vipper jo litt og har... Ja, altså, hva er normalt og hva er galskap? Det er jo et definisjonsspørsmål som er litt sånn flytende i tid og kultur og sted og alt, ikke sant? Men det er vel der man er, og majoriteten sier at det er normalt, så er det normalt da. Men det betyder ju inte att det nödvändigtvis är frisk då tänker jag. Så jag tänker det är nog sunt också vid att man protesterar mot ting. Så det jag tänker det är alltid något sunt i galskap och det är alltid något sykt i friskhet på ett lat nivå. Och det man tränger liksom däcken och sånt där flytande ting och det är väl det att jag tänker ju att det är något friskt i att Idun törr och protestera mot systemet. At hun prøver å kjenne på sin egen etikk, sin egen moral, sin egen tanker om hva terapi og behandling skal være, og hva hun kan stå for. Og så går raseriet opp, og så får det liksom et slags sånn, det passer ikke inn, ikke sant? Vi kan si at nå klikker det for deg, ikke sant? Men det er jo også en stor galskap i pakkeforløpet og nullvisjonen, og det er jo, ja. Men det er jo også gøy, synes jeg, og jeg tenker igjen at det kanskje er sånn i virkeligheten, fordi hun kommer inn noen dilemmaer som man jo ofte sikkert gjør som psykolog, men hun har en klient, mannlig klient, som ikke er, eller har mange utfordringer i livet, som det heter, og så forteller han at nå har han truffet en ny, fantastisk dame. Fortell litt om det. Hvis du husker det. Jeg kan fortelle. Poenget er at hun skjønner plutselig at det er jo hun der andre klienten jeg har. Oh, ja, det er den, ja. Og for Guds skyld, de må jo ikke bli sammen. Ja, nei, det er, hun har en pasient som plutselig hun skjønner er sammen med en annen pasient, ja. Og da blir det jo... Et lite ikke, etisk dilemma om hun skal gi han råd. Hun prøver jo å gjøre det diskret, da. Ikke rote deg bort i dette problemområdet her, liksom. Det er veldig mye annet der ute, på en måte. For å redde hans fremtid da. Og da er Idun så heldig at hun har med seg Freud på en måte i personifisert forstand. Fortell litt om det. Ja, altså Freud han kryper, Idun går på et sammenbrudd
för att hon är ju väldigt sån aggressiv mot kognitiv terapi. Hon hatar lite det då. Så hon är liksom ensporad mot den där enkla korttidsterapin som ska vara så fix och sån. Hon vill gå i dybden, ikke sant, i människosinnet och är väldigt upptatt av hon har några böcker i hyllan om Freud och sån och så en dag när hon ligger där och egentligen är på botten av sig själv håller jag på att säga i livet så kommer Freud krypen ut av soffaputet då. Han är så stor som en daddel. Daddel Freud och han blir en ny bästevän som hon har med sig i lomma då som en sån slags stöttespiller kan du säga. Si. Mm. Och det känns väldigt tröstande för henne då. Ja, jag tror jag lagde han till en daddel var så skedde lite på det obevisna var det men jag tror det var för han är på något en liten daddel i samhället idag. Han är ju inte på psykologipensum, inte så att han är reducerad till att bli en liten sån torkad frukt. Ja, jag visste inte att det var så illa med Freud, men okej, okay, men en som inte är intorkad och som akkurat vant OL-guld, Jakob Ingebrigtsen och som är vad är hans roll? Han är också en andra stöttespelare i den då. Du har en daddel och Jakob. Ja, det man har olika personligheter för att det man de fyller olika funktioner. Och Jakob han löper ju väldigt mycket och det är ju väldigt sån upptatt av att hålla sig i gång och löpa och vara tempo, ikke sant? Och han blir på en måte en något som står för uthållighet, stamina och liksom det aldrig ge sig då för det man tror på. Ja, och det tänker jag är ju upptatt av Jakob och familjen hans, har ju varit fan jättelänge, ikke sant? Och jag blir väldigt fascinerad av idrettsprestationer. Så jag skrev han in rätt slett för det jag är fan då. Ja. Ja. Har du fått någon reaktion från Ingebrigtsen? Nej, jag har liksom inte sett. Jag har inte så. Men den boken kom ju ut samtidigt som han vann OL-guld. Och det var ju. Jag fick ju besvimt ju nästan, ikke sant? Jag säger som Gro Harlem Brundtland i Penelopes bok. Allt hänger samman med allt. Ja. Jag föltes som det var sån. Ja. Men du brukar också en annan äkta person, en kognitiv författare Ingvar Wilhelmsen. Ja. Vad syns han om att? Ja, jag skrev till han men efter att jag skrivit nästan en massa så att det är okej okay att jag brukar dig som en sån ja, en slags sån person då i boken min, i roman. Så skrev han ja, vi får se liksom. Och så det går nog rätt. Och så skickade jag boken när den var färdig och så skulle han läsa den. Han var väldigt sån kortfattad då, kognitiv, inte sant? Väldigt sån. Men så hade han läst och då sa han att han likte den väldigt gott då. Ja. Jag syns det var spännande och morsom och i det hela så och det var jag syns att han det var en slags test tänker jag lite på han då. Om den kognitiv psykologin också hjälpt han själv. Mm. Om han gick in i grubbling och bekymring då eller i katastroftanker eller om han rätt slett var helt kul då. Men det är tydligt apropå normal och galskap och verklighet och fiktion, alltså hur mycket av dig själv är i denne Idun? Boken? Eller, ja, Idun tänkte jag mest på akkurat nu. ja, det är ju mycket av mig på många måter. Subtile måter. Jeg har jo blitt mer opptatt av veldig mange ting. Jeg har blitt veldig opptatt av Freud, ikke sant? Senere jeg er fascinert av Freuds liv, så det er jo på en måte, jeg er ikke så opptatt av hans teorier egentlig, men det er sikkert veldig sånn patriarkalsk og alt mulig, men jeg... De er nok med i boka. Ja, ikke sant? Jeg så han var der med et sitat, så ja. Men Freud var også ganske kvinnevennlig også, det må jeg bare si for å forsvare han. Han hadde mange kvinnelige venner og mange kvinnelige pasienter, og han var ikke utro og slike ting som mange... Som vi tror som da. Mange menn er, men ja. Martha Breen viser til, og Jenny da, viser til at han kalte jo kvinner hysteriske og sånn da. Ja, men de er jo kanskje det, men... Patriarkalt, ja, ok, men... Ja, nei, men det er noe feil med det da. Altså, jeg kan si en person som jeg er inspirert av, jeg sendte en melding da morges, sendte jeg på melding, så jeg er veldig PMS nå, jeg er veldig gående og knurrer. Og så sa han, jeg skriver en bok, sa han. Og så skrev han, nei, men jeg håper ikke det går ut over pasientene mine i dag. Så skrev han tilbake, jo. Litt PMS-basert terapi er helt topp. Så det er liksom patriarkatet faller, for å si det sånn. Jeg går til en mann. Okay, men. Du, hvorfor har du valgt det? Altså, i fjorårets roman, så var det var jo en brevroman med din ekte søster i Korea. Men nå har du valgt en helt annen form, altså en satire. Hvorfor var det det som kom nå? Jeg har to sider, på en måte. En sånn...
en veldig sånn alvorlig kanskje, men det humor i den søsterboken også, men kanskje på en litt annen måte, og det også, hva si, alvor i den boken der, så det vil jeg også si at det noen som har gitt tilbakemelding om at det så rart alle de sier den så morsomt, for det, jeg synes den var kjempealvorlig, jeg har begynt nesten å gråte, så det på en måte to sider der også, det et alvor i den også, men jeg tror jeg valgte det fordi at psykologi blitt så seriøst. Det psykologer enn hver av vi som har gode råd, ikke sant? Og det skrives veldig mye om psykologi, om angst og depression og alt. Og det blitt en sånn veldig sånn... Så jeg har lyst til å tulle med det da. Jeg har lyst til å tulle med psykologen. Du... For før i gamle dager så var det presten, ikke sant, man gikk til hvis man skulle ha sannheten, men i dag det psykologen. Og det tenker jeg, det jo kanskje bra. Jeg vet ikke om det bra eller ikke bra. Men det litt gøy å tulle med guder da. Ja, det kjempegøy. Ja. jeg synes jo at jeg holdt på å legge det ut i mai, tror jeg. Det er flere fantastiske brev hun skriver til Bent Høie. Ja. Og så tenkte jeg at, herregud, dette må vi jo få ut. Nå det snart et valg, men jeg gjorde det ikke, altså. Men hvor mye av det har du selv lyst til å publisere? Altså, ikke som roman, men som et avisinnlegg. Ja. Det for sent nå, det? Nei, ja, det noen dager igjen, så du kan slå høyre enda litt lenger. Jeg blir nok refusert, ikke sant? Nei, det går nok ikke. Men nei, altså, det jo veldig mange som jeg har hørt psykologer som har sagt til meg opp igjennom årene, jeg har så lyst til å skrive til Bent Høie. Ikke sant? Jeg har så lyst til å skrive til Bent Høie. Men de gjør det ikke, på en måte. De bare sier det. Fordi han representerer da, liksom, de som trengs pålegger oss alle disse idiotiske tingene, ikke sant? Og da fant jeg ut at det gjør Idun da. Hun setter seg ned og skriver brev til Bent Høie og tar det på alvor. Og da får du det en slags terapi det også, å skrive til Bent Høie. Så Bent Høie, når du der hjemme og etter valget og leser boken, ja. Så gjerne kunne det være. Men du, helt til slutt, det som jeg sa i sted, alt henger sammen med alt, og du... På Facebook her forleden, så la du ut en veldig nydelig innlegg. Det burde du gå inn og se Synne Sund Løs på Facebook. Og så fortalte du om at Lars Saabye Christensen betydde noe spesielt for deg. Ja, nå har det jo gått da. Sånn. Ja, vi sender filmen hjem til ham etterpå. Nei, jeg tenkte at nå får jeg se han i live. Da har jeg sett han live, så det var veldig fint for meg. Det var jo som å se Jesus, ikke sant? Mm. Nei, men jo, han var jo min konsulent for når jeg debuterte i 1999. Og da traff jeg han aldri. Men da sa jo Tine Kjær til meg, vet du, har du lyst til å komme til Bergen? Har du lyst til å komme til Oslo? Og så jobbe litt med manus sammen med Lars. Så sa jeg, nei, jeg må på jobb. Ja, da jobbet jeg i psykiatrien da. Men da prioriterte jeg det. Jeg var jo ung og dum på den tiden, så jeg burde selvfølgelig ikke gått på jobb. Men jeg har jo ikke sett han noensinne etter det, så jeg synes det var morsomt at du skulle være på samme arrangement. Det var jo litt sånn komisk. Ja. Og så hadde du et annet lite poeng, at vi begge to er på den samme bestsellerlisten. Gi kjempeapplaus til Synne Sund Løs.